Ja, jeg håper dere fortsatt driver og leker dere med Drupal. Vi skal faktisk bruke den uka her og neste uke på å bli mer kjent med Drupal. Og så etter det så kommer jeg til å begynne å forelese litt teknologi og litt teori. Men dere må fortsatt da prøve å holde stimen oppe sånn så dere faktisk er kjent med Drupal og får noe, ja, kan kose dere med å lage ting i stedet for å kjempe med Drupal. Så bruk de to ukene her på å kjempe videre på å skjønne hvordan det her monsteret virker. Jeg har lagd en obligatorisk oppgave til, som vi kan se på etterpå. Og så har jeg noen ord som jeg har lyst til å si, og så kanskje jeg kan vise litt praktisk til slutt etterpå. Så det står ikke så veldig mye, men det som står der er i hvert fall noen knagger for dere og meg, om ting som vi skal huske på. Dere husker kanskje jeg nevnte Node sist. Jeg la ikke så mye vekt på det, men jeg tenkte nå er det kanskje, nå kjenner dere Drupal, dere har sett at oppe i nettadressen så står det, det står Q er lik Node skråstrek et eller annet tall. Noen av dere har sett det. Spørsmålstegn. Q er lik. Og så for eksempel 4. Så node, det er nøkkelordet for Drupal som beskriver innhold. Så node er lik innhold, kan dere godt si. Og det er bare terminologi. Det er fagterminologien til Drupal. Om man synes det er godt ord eller nei, det er ikke så nøye, bare husk at det er det det betyr. Det er lik innhold. Det andre tingene dere må huske, som sparer dere en god del ord, nei, unnskyld, tid, det er Drupal-sti. Hva er det? Veldig mange steder i Drupal så står det at du skal bruke Drupal-stien eller Drupal Path. Og det er fordi at hvis dere gjør det, så er det en unik identifikator for innholdet ditt. Og du kan senere flytte nettstedet hvor du vil, og alt vil fungere. Hvis dere opererer med hele stien, home.himolde.no, skråstrek tilde, brukernavn, skråstrek, den mappa dere installerte Drupal i, skråstrek, spørsmålstegn, QL, ja, dere skjønner. Hvis dere bruker de stiene, så vil nettstedet ditt krasje med en gang. Det er for eksempel bytte mappa hvor du har Drupal i, eller du tar med deg her et annet sted. Drupal-stien er det som er etter Q er lik. Det er identifikatoren for den siden du ser på. Samme når du er inne på en administrasjonsside, så vil det også være en sti. Admin-content for eksempel. Så prøv å husk på det her, at Drupal-sti er det vi jobber med. Vi jobber ikke med hele nettadressen, da går det gærent. Og jeg pleier vanligvis å bruke ganske mye tid da, på å rette opp og hjelpe dere som ikke husker det her. Så det er ganske enkelt og greit konsept, men det er fort gjort å glemme. Den tredje tingen som, ja, som gjorde at jeg startet med Drupal faktisk, det er kategoriseringsstøtten i Drupal. Det kaller de for taksonomi. Og noen av dere husker kanskje fra biologien at man har sånne ting der. Og det handler rett og slett om å tagge innholdet ditt. Og det gjør jo noen av dere på Instagram og andre steder også. Og det er en måte å navigere innholdet ditt på. Det er ingen som tvinger dere til å bruke taksonomi, men det er noen sentral del av Drupal som ligger der tilgjengelig for dere. I Drupal så består en taksonomi av mange vokabulær. Og inni et vokabulær så er det mange nøkkelord, eller termer, eller tagger om dere vil. Du kan på sett og vis si da at et vokabulær er en gruppe av tagger som henger ihop. På et nettsted så kan du tenke seg at det er helt naturlig å bare ha ett vokabulær. Sånn at alle taggene dine kan gruppes i én gruppe. Du kan ha det i hierarki og alt det så fint og flott som du vil, men det er naturlig å gruppere det sammen. Andre nettsteder så kan det være naturlig å lage flere vokabulær, fordi at du har forskjellige typer innhold som du vil tagge på forskjellige måter. Det der skal ikke jeg legge meg borti, men vi skal faktisk prøve det her.
Og se hvordan vi kan gjøre det samme som da Instagram gjør med sine ting. Ja, så det der må vi i hvert fall sitte igjen med etter forelesningen i dag. At vi har, vet hva Node er, vi vet hva Drupal-sti er, og vi vet at Drupal har kategoriseringsstøtte, og da snakker man en taksonomi, og man deler det inn i vokabulær og termer. Jeg skal si litt mer om innhold. Vi pleier å gjøre det enkelt, så sier vi at alt innhold i Drupal, utenom kommentarene, det er en node. Ferdig med det. Og det er veldig greit å forholde seg til. Og det er egentlig sant også, for når dere oppretter en side, eller en artikkel, eller et eller annet spillerinformasjon, eller hva dere har gjort, så vil dere se at det blir en ny node av det. Drupal er litt mer avansert enn det. Den har det som vi kaller entiteter, som er en generalisering. Så det betyr at du kan snakke om en ting. Den tingen kan være en node, det kan være en fil, det kan være en bruker og så videre. Men vi i det kurset her, vi slipper å tenke på det. De fleste som bruker Drupal, de forholder seg kun til noder. Men hvis man begynner å snakke, hvis dere hører snakk om entiteter, så er det bare et enda mer generelt begrep som snakker om ting. Og den viktigste tingen er da en node. Ja. Der, nå kommer jeg heretter til å begynne å angi stiene. Skal vi se om vi får til det her, sånn. Oi. Når vi snakker om administrasjonssider, så gjør jeg det på den måten der. Det betyr at dere kan ta det der, og skrive det inn etter Q er lik, og gå rett til den siden hvor dere kan se på det. Jeg vet jo at dere har administrasjonsmenyen, men det er klart hvis dere skal på fjerde nivå inn i den, så kan det være litt tungvint å finne tingene. Å finne innhold er ikke vanskelig, men i hvert fall det er måten jeg kommer til å gjøre det på. Og det er faktisk ikke så dumt hvis dere gjør det til hverandre også. Hvis dere liksom skal gi et tips til en venn, så gir dere bare Drupal-stien i stedet for å gi stien på ditt eget nettsted. Dere skal forholde dere til, og som dere må jobbe en god del med, det er egne innholdstyper. Dere har fått med dere nå at Drupal kommer med to stykk som standard, ikke sant? Dere har artikkel som er nyheter, og så har vi grunnleggende sider som er statisk informasjon om det her nettstedet, vår historie og alle sånne ting. Men det er ikke nok byggeblokker til å lage et helt nettsted. Vi holder oss de her gutter 15 i treff igjen, som har, hva er det de har? Jo, de har spillere, de har kanskje resultater, de har kanskje utstyrsoversikt, hvem vet. Poenget er bare at de andre tingene som ikke er artikler og grunnleggende side, de må dere lage selv. Og det er faktisk himla lett. Det er pek og klikk. Lag en ny innholdstype. Jeg skal gjøre det i full fart etterpå, men det er sånn som dere kan gjøre selv. Og så kan dere definere hva slags innhold det skal være i den. Og da snakker vi om felter. Så hvis vi hopper tilbake til han spilleren, jeg har sagt det før, men jeg kan si det igjen. Typiske felter på en spiller, det kan være posisjon på bana, og selvfølgelig en boks for å beskrive han, hvor han kommer fra. Fri tekst, ikke sant, som han har lyst til å si om seg selv. Mange kamper han har spilt, mange mål han har skåret, når han var født, hvor høy han er. Altså alt det som du kunne tenke deg, ha som informasjon om en spiller. Og nå skal ikke dere lage en landslagsoversikt, men vær litt sånn, litt kreativ, så skjønner dere at på en innholdstype så kan du ha mange felter. Og det er det her, altså det er et rett og slett pek og klikk, legg til, som du vanligvis setter deg ned av og programmerer i andre publiseringsløsninger. Utrolig kraftig, og som gjør at dere kan lage veldig mye artig etter hvert. Alle de her innholdstypene kan dere konfigurere sånn som dere vil. Skal det være kommentarer? Skal det vises på forsida? Skal den vises på øverst? Skal det stå hvem som har skrevet innlegget? Og sånne ting. Det kan dere konfigurere opp for hver enkelt innholdstype. Og hvis dere sammenligner de to standardtypene, page og article, det er vel ikke story lenger, beklager, så vil dere se at de egentlig er veldig like.
Det er to store forskjeller på det. Det ene er at artikkel er satt til å bli publisert på forsida, mens side ikke er det. Og så ser dere at artikkel har et bilde som du kan legge til, mens side ikke har det. Men ellers er de helt like. Og det er fordi at i bunn og grunn så er de alle sammen noder, altså en innholdstype da, som vi bare har tilpassa litt. Så det her er det bare å leke seg med, for det skal vi gjøre. Det går ikke an å lage et ordentlig nettsted uten å få til det her. Ok, du kan lage en blogg med bare artikler, men det er litt kjedelig å bare gjøre det. Og her ser dere nok en gang Drupal-stilen. Admin Structure Types. Det er ikke vanskelig å finne den i menyen, men det er i hvert fall, hvis man ikke finner det, så kan man gå der. Kategorisering. For det første så kan man dele det opp i fritt og tvungen. Når dere er på Instagram, så kan dere tagge akkurat sånn som dere vil. Men samtidig så vet dere at det kan av og til lønne seg å bruke de taggene som andre har brukt. Særlig hvis du skal tagge det med lokasjon, så er det jo fint å bruke en eller annen ting som man er enig om, som mange andre bruker, sånn så man dukker opp på den mest brukte taggen. I Drupal så kan man altså styre det her. Du kan si at brukerne kan tagge helt fritt. Eller du kan definere taggene på forhånd. Rett og slett definere kategoriene hvor de har lov til å putte innholdet sitt. Og Drupal støtter selvfølgelig autofullføring, så når dere begynner å skrive på en tagg, og hvis den er brukt før, så vil den foreslå. Så ofte så går det helt fint å ha fri tagging. Men det spørs litt. Prøv dere frem. Ja, i det kurset her så er det som regel bare dere som skriver på nettsted, så det går egentlig for det samme hva dere gjør. Hvorfor gjør vi det her? Jo, det er jo hovedsakelig for å kunne navigere etter de her taggene, sånn som du lett kan finne innholdet. Og hvis du går tilbake til G15 da, som er favoritten min i Treff. Jeg har ikke en gutt som er 15 år, men uansett. Hvis du da har tenkt at du har kampreferat, eller en bilder eller noe sånt, så tagger du hver sak med navnet på spillerne som er omtalt. Da kan du etterpå, ved å klikke på navnet, få opp alle de artiklene for den spilleren. Akkurat som Dagbladet holder på. Så hvis man gjør det her litt skikkelig, så får man faktisk et nettsted som er godt å bruke. Det er ideen. I tillegg så kan du få automatiske menyer generert ut fra det her, hvis vi har lyst. Det er ikke sikkert vi vil. For det kan bli litt mye. Tenk dere at dere lager et digert tre med tagger eller med termer da. Og så lager dere en meny ut av det. Det kan bli litt uoversiktlig. Så kanskje du bare vil lage en meny manuelt med de hovedtaggene dine. Det her ligger under Admin Structure Taxonomy. Om 2 uker, ikke neste uke, men uka deretter, så skal dere faktisk lære HTML. Yes, det her er et IT-kurs. Så dere skal faktisk lære HTML og vite hva det er for noe, og klare å skrive et par linjer HTML og CSS, det som heter stilark. Og det er for at dere skal vite hva det er. Dere skal kanskje kunne rette opp minimale feil. Men i Drupal så kommer vi til å skrive med et skriveprogram, sånn som det ser ikke helt ut som Word, men minner om Word da. Skal du ha en liste, så klikker du et ikon for å få liste og så videre. Jeg har allerede lagd en ny film for i år. Noen brukte filmen fra i fjor for å installere det her. Jeg har byttet over til det skriveprogrammet som heter CK Editor. Det er bare et navn på et skriveprogram. Og det har jeg gjort fordi at det kommer til å bli standarden i neste utgave av Drupal. Så da kan vi like gjerne standardisere på det som kommer til å bli det vanligste. Men om dere allerede har installert det som jeg anbefalte i fjor, som var Visivig pluss TinyMCI. Helt greit det, og så fungerer helt supert. Det som er spesielt med Drupal, og det sier jeg vel i den der filmen, det er at Drupal kommer uten skriveprogram, så det virker jo helt ubrukelig. Og ideen er at dere skal kunne få lov til å velge mellom alle de mulighetene som er der ute. For det finnes faktisk veldig mye forskjellig. På datamaskinen så er det liksom Word som er standarden. Det er noen få tullinger som bruker OpenOffice, og så finnes det noen andre rare greier. Men liksom Word er det du bruker. I dette sammenhengen så er det i hvert fall i nærheten av 10 store
muligheter som man kan velge seg. Men nå har jeg valgt, eller foreslått for dere, at dere bare går for CK-editor. Ja, bilder. Bilder er gøy. Bilder er viktig. Vi skal snakke om lover og regler knyttet til bilder senere. Jeg har allerede fått 5 eller 6 e-post om kan jeg stjæle, låne bilder fra den og den. Og ja, ok, i det kurset her så er det greit. Ok, akkurat i det lukka forumet som kurset vårt egentlig er, så kan dere låne bilder og på en måte ikke ta det så nøye. Men vi skal komme tilbake til at det er alvor. Bilder er noe vi ikke låner og ikke stjæler. Men dere kan gjøre det. Og hvis vi har lyst til å vise de bildene, så må vi jo få de opp fra vår egen datamaskin og opp på serveren. Det er den vanlige måten å gjøre det på. Og da trenger vi en funksjonalitet for det. Og da kan vi enten legge til et felt til artikkelen, sånn som vi har gjort i artikkel, eller så kan vi gjøre det som en del av skriveprogrammet. For å få maksimal fleksibilitet, så pleier jeg å integrere det i skriveprogrammet, og da bruker veldig mange den som heter IMCE. Og det viser jeg også i den der videohjelpa. Men der også er det mange muligheter. Jeg prøver bare å gjøre det litt enkelt for dere. Det er ille nok med Drupal. Tidligere så pleide jeg å utsette det med skriveprogram litt. Jeg pleide å liksom plage dere litt til å skrive den der kjedelige tekstboksen hvor dere ikke fikk noen formatering og sånn. Men nå vil jeg at dere skal gjøre det. Hvis dere ikke allerede har gjort det, så vil jeg at dere skal gjøre det i dag. For da kan dere begynne å produsere innhold som ser litt finere ut. Det er veldig kjedelig å skrive i en tekstboks hvor du ikke kan få formatert noe annet enn avsnitt. Så gjør det i dag. Roller. Ja, jeg har noe nevnt det. Roller er en viktig ting fordi at det er det som styrer rettighetene dine. Jeg har jo allerede klaget over at lista med rettigheter i Drupal er så lang. Jeg ser det ikke på opptaket, men den er veldig lang. Og de rettighetene tildeler vi til de forskjellige rollene. Og når dere har Drupal fra starten av, så er det bare 3 roller. Det er en som ikke er logget inn. En anonym bruker altså. Og den anonyme brukeren har ikke så mange rettigheter. Han kan se på innhold. Han kan se på kommentarer. Og av og til så tillater man at anonyme brukere kan kommentere. Det er et valg dere må gjøre selv. Og så har vi alle de brukerne som er logget inn, de er autentiserte, de har flere rettigheter. De kan for eksempel få lov til å skrive innhold, de får garantert lov til å kommentere, kanskje de skal få lov til å administrere litt, og så har vi administrator som får lov til å gjøre alt. Det som er viktig å huske her, det er at en bruker kan ha mange roller. Så jeg har nevnt det tidligere at det naturlige for dere er å opprette en rolle som heter redaktør, for eksempel. Og det er en som kan skrive alt mulig, men han har ikke tilgang til all denne administrasjonen. For det blir bare uoversiktlig. Men han har tilgang til å produsere innhold, til å laste opp bilder og alt det der. Men han har ikke tilgang til å slette blokker og lage ting og fjerne fra menyer og alt det der. Det er det kanskje administratoren som skal gjøre. Det som er viktig da, det er at en bruker som er logget inn, automatisk har innlogget rolle, pluss eventuelt en hel masse andre roller. Det er ikke sånn at vi har bare én rolle, så vi kan tildele en bruker mange roller, og dermed gi han mange forskjellige egenskaper eller rettigheter da. Men selvfølgelig, den anonyme brukeren har bare én rolle, og det er anonym bruker. Jeg anbefaler faktisk å gjøre det. Spesielt for at den administrasjonsmenyen er diger. Så hvis dere oppretter en rolle som har litt mindre rettigheter, så blir ting litt mer oversiktlig. Og da blir det lettere for dere å bruke også. For når dere ikke skal holde på å installere moduler og alt sånt, så trenger dere ikke se alle de valgene. Så jeg ville brukt litt tid, 2 minutter, på å opprette en redaktørrolle og en ny bruker. Noen har da veldig lyst til å styre tilgangen på hver enkelt innhold. Så dere oppretter en node da, som det heter, for eksempel node 4, og så har du lyst til at den skal bare en gitt rolle ha tilgang til, for eksempel. La oss si at alle spillerne i klubben får sin egen bruker, og så får de en spillerrolle. Og så vil du at spillerne skal ha tilgang til
Ja, laglista for eksempel. Laglister skal typisk ikke ligge åpent ute. Hvis du trenger å styre det der på nodenivå, ikke på innholdstypen, men på nodenivå, så må du faktisk installere en egen modul. Så hvis du driver og leter etter det, så finner du det ikke. For hver en. Så da kan dere spørre, eller dere kan google. Men poenget er bare at som standard i Drupal, så er tilgangene styrt per nodetype eller innholdstype. Skal du ned på hver enkelt ting du skriver, så må du ha en ekstra modul. Og grunnen er rett og slett at det er jo forferdelig vedlikeholdsjobb hvis du tenker deg at du skal gå inn på hver enkelt sak og styre hvem som skal kunne se og skrive og sånn. Men muligheten er der hvis du trenger det. Ja, admin, people, permission, roles. Og der ser dere at det er fire eller tre nivåer, så hvis man ikke husker at det ligger under folk, så kan det være vanskelig å finne. Så Drupal-stien funker. Ja. Administrasjonsmenyen, der vi installerte jo alle sammen en flott modul forrige gang, som gjorde at vi slapp å klikke så mye. Fikk en sånn dynamisk flott meny. Men det gjør jo ikke menyen noe mindre. Den er jo like stor og fæl. Og det er da jeg mener at det å opprette en rolle som har litt mindre tilgang, så den menyen bare blir en halvpart av den var for dere, det er veldig kjekt. Så den menyen, den er faktisk for hver enkelt bruker. Du kan styre den ned på hver enkelt bruker. Og det på Himold X, som noen av dere forholder oss til, kjenner til da, så gjør vi nettopp det. Så en faglærer som går inn og skal redigere sitt kurs, han har en meny som består av ett punkt. Der står det mitt innhold. Mens en redaktør, han har lov til å gå inn på studieplaner og sånne ting, så han har tre punkter, mens jeg har de vanlige 11, eller hva det er, i bredden bortover. Og det her hjelper veldig. Det betyr at folk blir mye mindre forvirret. Da har jeg pratet om kjedelige ting i 20 minutter. Så hva skal vi gjøre? Jo, vi skal se på obligatorisk oppgave 2. Den er det en kort frist på, bare en uke. Og det er jo fordi at vi har lite forelesninger og sånne ting, så etter at jeg er ferdig nå, så har dere 9 timer til å holde på med den. Så det bør gå helt fint. Og så har jeg litt i tvil på punkt nummer 2 der. Jeg sier til at dere skal besøke den der site building guide. Og det står i himla mye bra her, men jeg satt og så på det i går kveld, og det er veldig vanskelig å finne frem. Så kanskje dere bare skal vente litt med den. Men der står det, ser dere nest nederst, står det how to's, og det står site recipes, og det står en liste med contributed modules. Så det står veldig mange tips, men jeg er ikke sikker at dere har kommet så langt enda at det der er noe for dere. Dere skal i hvert fall vite om at det finnes. Det er nok fortsatt bedre at dere ser på denne screencast-serien som jeg har satt opp som pensum. Learn Drupal 7 with Node 1. Hvis dere ikke er ferdig med den, eller hva jeg skal si, så heller bruk tid på den enn å begynne å lese her. For her er det veldig, ja, det er vanskelig å finne frem, og det er noe av det er veldig spesielt og sånn. Men mye nyttig. Det er greit å vite at det finnes. Ja, her står det mye tekst da, men jeg skal nå fortelle den kortvarianten. Mange av dere har bestemt dere for hva dere skal lage nettside om. Og noen av dere har ikke det. Nå er det en endelig frist på det, altså innen den oppleggen jeg skal leveres på førstkommende onsdag, så skal dere ha gjort et valg. Og det er ikke sånn at hvis dere gjør et valg, og så etter 3 uker så oppdager at det gikk gærent, så får dere lov til å bytte, men jeg vil at dere skal ha gjort et valg som dere prøver i alle fall. Det jeg kommer til å gjøre etter at alle sammen har gjort et valg, det er at jeg
går gjennom dere, og så ser jeg om det er noen som gjør omtrent samme ting. Og så vil jeg informere dere om at kanskje dere bør være på gruppe, sånn at dere kan hjelpe hverandre litt. For alle de som da driver med nettsteder for idrettslag, dere har faktisk innmari god nytte av å drolle litt sammen om hva man kan ha på et sånt nettsted. Så det har jeg bestemt meg for å gjøre i år. Jeg kommer ikke til å tvinge noen til å samarbeide i gruppen, men jeg vil informere dere om hvem andre som holder på med ting som ligner med det, på det dere holder på med. Om dere da velger å opprette en privat gruppe på Facebook, eller om dere prater sammen av og til, det er ikke så nøye. Men i alle fall, dere må bestemme dere for hva dere skal gjøre. Og det er viktig at dere tar noe hvor det er mye forskjellig, og ta bare en blogg hvor det bare er nyheter. Ja, jeg skal ikke nekte dere det, men det gjør at kurset blir veldig tamt da. For da er det på en måte nesten ferdig med Drupal, det er bare å sitte og skrive innhold. Så jeg ville tatt noe litt mer avansert. Det har vært laget ganske mange fine bedriftssider, og for diverse organisasjoner, ikke bare idrettslag. Det vil som regel gjøre at dere har masse forskjellig å lage. Altså det poenget her er å lage noe som er litt gøy for dere også. Mange av dere har laget testsider i Drupal allerede nå, ser jeg. Nå skal dere lage en ordentlig side, altså hvor dere legger litt flid i det. Og den skal rett og slett beskrive det du skal lage nettsted om. Så hvis du skulle skrive om treff da, så skal det bare være en ikke kjempelang artikkel, slapp av, men bare litt om treff og litt om hvorfor du valgte det. Og hvorfor du valgte det kan være fordi at jeg er oppmann i treff og har lyst til å se om jeg kan lage noe som er bedre enn Treff sine hjemmesider, for eksempel. Men jeg vil bare ha det, og jeg er jo sånn at jeg sitter og leser det her og ser det på. Ja, ok, derfor. Så det er en side, og så skal du lage en side til. Og når jeg sier side nå, så mener jeg en grunnleggende side. Jeg mener ikke en artikkel som vises på forsiden. Og grunnen til det er at de to sidene dere lager i den omleggen her, de er jo ikke sånne som andre som ser nettstedet ditt har behov for å lese, det er stoff dere lager for meg. Så derfor er de på en måte skjult. De finnes ikke på forsiden. Punkt 3 der, det er altså lag en side som beskriver grunnleggende informasjonsarkitektur. Og dere vet jo ikke engang hva informasjonsarkitektur er. Jeg skal prate om det mye senere i kurset. Det er litt ulogisk å spørre dere om det. Men det er egentlig veldig enkelt. Det er to ting. Det er, hva slags innhold skal du ha? Er det bare nyheter, eller er det spillere, er det resultatliste? Rett og slett setter dere ned og tenk grundig igjennom hva slags innhold det skal være. Det hjelper dere. Og det andre er hvordan dere har lyst til å kategorisere det her. Dagbladet har utenriks og innenriks og sport, for eksempel. Det er deres valgte kategorier, og så har de andre fordeling under der igjen. På sport så har de vinteridrett og fotball. Og denne tanken må dere gjøre også. Jeg sier også at dere skal fortelle litt om hvilke menyer dere har, men de to punktene henger veldig tett sammen som regel. Altså hvis du velger kategorisering innenriks, utenriks og sport, sånn som Dagbladet gjør, så vil det typisk dukke opp i menyen. Så det behøver ikke være en 1-til-1 korrespondanse der, men det kan være det, så det vil gjerne dere kunne svare på sammen. Det er kanskje litt tidlig å spørre dere om det her, for dere har jo nettopp begynt, men det er for å få dere til å tenke. For å ha en liten plan, rett og slett for å ha en liten plan. Så de to siste punktene er som Drupal-ting. Bare sjekke at alle sammen faktisk har installert Administration Menu. Og hvis de ikke har gjort det, så må de gjøre det. Og det siste punktet er å installere skriveprogram, sånn som jeg gjør i den videohjelpen. Og noen av oppleggene vil faktisk være sånn at jeg ber dere installere ting sånn som jeg vet at dere er på et funksjonelt nivå med Drupal. Så denne er todelt. De to siste punktene er enkle installasjonsgreier, mens de tre første er faktisk litt tenkearbeid også. Særlig hvis dere ikke har tenkt ordentlig på det før nå. Spørsmål? Nei? Det er jo kjempebra. Da skal jeg lage en innholdstype i full fart, bare for å vise dere en gang, og så skal jeg slippe dere fri. Eller nede i labben, eller hva dere har lyst til. Men jeg skal bare gjøre det en gang, så dere ser hvor enkelt det er, så dere ikke blir skremt.
Ja, her er mitt testnettsted. Og her ser dere kanskje det bildet fra den videohjelpen jeg gjorde, hvor jeg testet CK Editor. Så structure, content types, der da. Det her er det som er standard, article og basic page, og nå har jeg lyst til å ha noe mer. Og det er jo, nå heter jo nettstedet mitt test. Det er jo et veldig dumt navn, for det betyr at jeg ikke har bestemt meg for hva jeg skal ha om. I tidligere år så har jeg hatt tegneseriefigurer. Jeg satt på kontoret nå før jeg prøvde at jeg skulle komme på noe annet da. Ja, vi får ta et nettsted om biler da, den gangen her. Så, bilmerke. Og så ser dere, de som er litt sånn datainteressert, ser at det står machine name. Det er det navnet som vil være brukt på tabellen i databasen. Så vi som er IT-studenter da, for å si det sånn, vi kan kanskje tenke litt på det og sette det til noe annet. Og jeg anbefaler å bruke engelsk. Men dere som ikke er IT-studenter kan nå lukke øynene det sekundet her. Hva heter det? Car make? Er det det? Ja, supert. Så går det an å skrive en beskrivelse av hva det her er. Det er ja, vi skjønner det. Og titelfeltet, det er navnet på bilmerket, ikke sant? Toyota eller hva det blir. Og så har vi alle de valgene nedover på venstre siden, hvor du kan fortelle hvordan den innholdstypen skal oppføre seg. Den skal ikke gå på forsiden, men den skal publiseres. Ja, vi kan vise forfatteren når den var skrevet. Jeg har ikke noen kommentarer på det her. Og så er spørsmålet, skal dette dukke opp i en meny? Det kan tenkes, men vi tar det neste gang, ok? Så vi lar det bare være. Skal leke oss med det senere. Så kan du lagre den her, hvis du vil. Du kunne også tatt save and add. Nå ser vi at nå har vi fått en bilmerke innholdstype. Så vanskelig var det. Hvis vi går på content, add content, så ser du at vi har fått bilmerke der oppe, så vi kan legge til bilmerkegreier. Vi kan jo gjøre det da. Der ser du forresten sånn som CK-editor ser ut. Ikke helt som Word, men du har den funksjonaliteten å sette inn tabeller og lister og alt det du er vant til. Og den her bilmodellen min da, Toyota. Og så kunne jeg skrevet noe om Toyota her, ikke sant? Verdens største bilprodusent, innovatører innenfor produksjonsplanlegging og logistikk og så videre, hvis man har lyst. Men det er jo andre ting jeg er opptatt av når det gjelder bilmerker. Det er for eksempel hvilket land det kommer fra. For da kan jeg etterpå lage en liste med alle europeiske bilprodusenter, og alle fra Asia, eller you know. Så vi må faktisk gå tilbake til innholdstyper, og gjøre noe litt fornuftig med den her. Vi kan klikke på Edit, eller vi kan gå direkte til Manage Fields. Altså de feltene, rett og slett den informasjonen du har lyst til å legge til. Ja, da tar vi produksjonsland. Det kan jo være litt vanskelig, for det er noen bilmerker som kommer fra en plass, men produseres et annet sånt, men det er ikke så nøye. Og noen gang så er jeg programmerer, så jeg endrer på typen der. Dere som er ikke IT-studenter, dere så ikke det. Og så kommer det, hva slags felt er det her? Er det noe som kan gjette? Når du skal skrive inn i et land? Ja, det er tekst, ja, ikke sant? Det er vel ingen av de tingene her som er veldig spesielt. Kanskje den første er litt uvant for noen av dere, en boolean.
som er rett og slett en verdi som er sann eller usann, men resten av det skjønner dere. Desimaltall, en fil, eller flyttall, eller et bilde, eller et heltall. Og så kommer det tre listetyper, enten lister av tall, lister av heltall, eller lister av tekst. Og så kommer det tre forskjellige teksttyper, og sånn termereferanse, som dere bruker til å tagge med, da. Og da er det to varianter her. Vi kan gjøre det tekstfeltet til bare tekst, sånn som folk kan skrive i Japan. Men så kan de være uheldige å glemme en A. Eller vi kan gjøre det til en liste hvor vi skriver inn alle verdens land. Det er litt mye jobb, ok? Så vi tar bare og tar tekst, vi. Og da ser dere at etter den vi valgte nå, så kommer det det som heter en widget. Og widget er rett og slett visninger på hvordan du skal legge det inn. Så her borte har vi widgeten. Men siden vi valgte bare tekst, så er det bare en tekstboks. Men andre ganger, for eksempel hvis du lager en liste, så får du mange valg på hvordan du skal gjøre det. Om du skal hake ut, eller om det er nedtrekksliste og sånne ting. Og det handler om hvordan det skal være for de som skriver det her. Ok? Save. Og da, når du har lagret, så kommer det masse valg for det feltet. Til å begynne med så skal dere få lov til å klikke OK, OK, OK. Senere så kan dere faktisk prøve å lese litt. Og for eksempel her så spør de om maksimum lengde. 255 tegn, det bør i hvert fall holde for et land. Men, ja. Så det her er rett og slett datating. Det er standardverdier, og det er lengde på feltene og sånne ting. Og Drupal sine forhåndsverdier er som regel gode. Så nå sier vi bare lagre. Så får vi et valg om det her skal være et felt som er påkrevd, at folk må fylle det ut. Ja, det synes jeg. Må skrive hvor det er produsert hen. Kan du skrive litt hjelp for dem hvis du ønsker. Og masse valg nedover her. Du kan til og med velge å ha flere produksjonsland, hvis Toyota hadde vært produsert mange plasser. Da hadde du bare endret number of values til noe annet. Ok, så det var to klikk hvor dere kan velge å lese eller regne, og vi har fått produksjonsland. La oss opprette et bilmerke. Toyota. Bla, bla. Og her ser dere det feltet, produksjonsland, det havna, kanskje vært naturlig å ha det over. Det kan vi ordne på. Men vi kan jo først være så dumme at vi lar være å fylle ut, og bare klikke lagre. Og da får du sånne feilmeldinger. Produksjonsland er nødvendig å fylle ut. Så når du huker av at det skal være nødvendig, så får du ikke lov til å opprette. Og det er sånne som du selvfølgelig forventer at fungerer, og det gjør det. Og da håper vi at de fortsatt produserer bilene sine i Japan. Save. Og nå ser dere innholdet vårt. Det er navnet Toyota. Og det står i teksten er bla bla bla. Og så står det produksjonsland Japan. Det er det feltet vi la til. Den visningen her kan vi også endre på. Så nå skal jeg endre to ting. Det ene er redigeringsrekkefølgen, og det andre er visningen, og da er jeg ferdig. Så på edit her, som altså er redigeringssiden, så vil jeg at produksjonsland skal komme øverst før den lange beskrivelsen, for jeg synes det er viktig. Da går jeg på structure. Oi, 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 oi. Nå da. Manage fields, og så drar jeg bare den opp. Så drag and drop funker helt supert. Så da får jeg en navn, og så produksjonsland, og så den tekstboksen. Sånn som jeg vil. Og så kommer det som begynner å gjøre det her veldig bra. Det er at du kan bestemme hvordan det skal vises. Så da vil jeg gjøre det samme her. Jeg vil ha produksjonsland først, før beskrivelsen. Den merkelappen, produksjonsland, den vil jeg ha rett foran, ikke over. Og så kan du her borte på hvordan det skal vises.
Bare sånn som du skrev det, eller trimma ned, eller, men i tilfellet her så skal vi bare ha det som standard. Hvis dere skal tilpasse det her mer, så skal dere bruke en modul som heter DisplaySuit, og den kommer vi tilbake til. Men det her er en sånn standardgreie som du kan gjøre i Drupal, som gir deg i hvert fall litt fleksibilitet. Og du kan velge å faktisk skjule felter også. Hvis du bare har lyst til å legge det inn, men ikke vise det, så bare drar du feltet ned på hidden her, og så er vi ferdig. Greit. Content. Der har vi den Toyotaen min. Nå ser dere at produksjonsland kom som linje 2, og så kom beskrivelsen under. Og dere ser at bla bla bla, der er det ingen merkelapp foran, for det sto at den merkelappen skulle være hidden. Og hvis jeg går på edit, så er produksjonsland øverst. Og der, nå er jeg ferdig. Det her, vanligvis, hvis man bruker andre løsninger, så sitter man og programmerer og skriver kode. Her er det pek og klikk, pluss at dere må følge litt med. Og så er det sånn at hvis dere gjør noe feil, så sletter dere bare innholdstypen og begynner på nytt. Men hvis dere har begynt å legge inn innholdet inn, så kan dere ikke slette innholdstypen. Så vær litt nøye med å gjøre det skikkelig første gangen. Eller ikke første gangen, men for å lage den skikkelig før dere begynner å putte innholdet inn. Så nå som jeg har begynt å lage bilmerker, så bør jeg ikke slette ting. Hvis jeg bestemmer meg for å legge til flere felter, så går det bra. Men hvis jeg sletter et felt, så forsvinner den informasjonen som jeg la inn der. Og hvis jeg sletter innholdstypen, så forsvinner alt innholdet av den typen.